Fra fysikk så er det vanlig å anta at den deriverte av strekningsfunksjonen, eller posisjonsfunksjonen, det er fartsfunksjonen. Og hvis det er tilfelle, så kan vi regne ut hvor langt noe har bevegt seg, ved å, også mellom to tidspunkter, tidspunktet A og B, ved å regne ut det bestemte integralet av hastighetsfunksjonen på den måten her. Og den sammenhengen der, den dukker opp når det gjelder andre ting også. Så en kan godt skrive en generell regel på det her. Så hvis denne stor F av T er hvor mye noe endrer seg jevnt og trutt per tidsenhet T i intervallet T lik A til T lik B, så er den samla endringen lik, så kan jeg godt skrive en stor S her, lik integralet fra A til B av stor F av T dt. Og i fysikk så blir denne store F av T, det er hastighetsfunksjonen, og den totale strekningen, det blir S. Men la oss se på noen andre fenomener som vi har denne sammenhengen på. Jeg kan jo lage en tabell. Jeg er litt glad i tabeller. Skal vi se, hvis vi har et fenomen her, så vet vi at det fenomenet som vi kaller for fart, der kan vi for eksempel snakke om 8. Hvis farten er 8, da betyr det 8 meter per sekund. Og da vil denne funksjonen f av t, den vil se sånn ut. F av t er lik konstant 8. Og benevningen her, det er meter per sekund. Og den totale strekningen, det blir da en strekning i meter. Og for å finne ut strekningen, så tar en da integralet av dette 8-tallet fra et tidspunkt til et annet tidspunkt. Og da får en hvor langt noe har bevegt seg når farten er 8 meter per sekund. Skal du vise det i en liten rute her, skal vi se. Så vi har integralet fra 2 sekunder til 4 sekunder, 8 meter per sekund. Så kan en regne på det som ja, antiderivert av 8, det er 8t, fra 2 til 4. Så det blir 8 ganger 4, det er 32, minus 8 ganger 2, som er 16, og svaret er 16 meter. Som er da lik denne S-en her. S er lik. Men la oss se på et annet fenomen, for eksempel produksjon. Det er en fabrikk som produserer noe. Produksjon. La oss si at de produserer noe, ja, de lager et eller annet, så klarer de å lage 60 enheter per sekund. Nei, per sekund, kanskje per minutt. Enheter per minutt. Og her kan man regne på samme måte og finne antall enheter på et tidsintervall. Så en kan regne ut integralet fra, ja, la oss si at de holder på i en halvtime. Og det er jo 30 minutter. Hvor mange enheter produserer de på 30 minutter? Jo, da kan en ta integralet fra 0 til 30, for eksempel, av 60. Og det blir jo 60t, som blir den antideriverte, innsatt 30. Så det blir 30 ganger 60. Når det er så enkelt, så er det jo bare å regne det rett ut. Det trenger ikke å drive med integraler. Men hvis vi har litt mer avanserte ting,
så blir det litt verre hvis farten her hadde vært for eksempel 8T, konstant akselerasjon, så hadde det kanskje blitt litt verre å finne strekningen. Men la oss se på et annet veldig enkelt eksempel da. For eksempel forbruk. Hvis forbruket her er 5000, det blir forbrukt 5000 kilo per uke, så er totalt antall kilo, hvis vi har forbruk i 5 uker, så kan en regne integrale fra 0 til 5 av 5000 dt, så får en antall kilo som er i forbruk på det antall uker. Igjen så har vi veldig enkelt eksempel her. Vi kan ta et litt mer avansert eksempel, for eksempel lønn. Hvis det er noen som har 400 000 i lønn, og så har de en lønnsøkning på 25% i året, 1,025, så her blir det jo da benevning lønn per år. Og lønn er jo vanligvis noe som ikke øker jevnt og trutt. Så her bruker jeg egentlig et eksempel som ikke er helt til lov. Fordi en må merke seg det her, jevnt og trutt, det skal øke jevnt og trutt. Lønnsøkning er kanskje bare en gang i året. Så med det forbeholdet så kan en tenke på samme måte her. Total utbetaling. Det er 400 000 det første året. Neste år så er det 5%, hva det sa i sted, sa jeg 2,5%. Da må det jo, skulle det vært 1,025. Nå så er det jo 5% økning hvert år, sånn som det er skrevet. Så 5% mer i lønn neste år, og så øker det opp igjennom. Men kunne kanskje hatt en avtale der en hadde lønnsøkning hver måned. Det er veldig rart å ha det, men jo oftere du har lønnsøkning i året, jo bedre vil denne modellen være med hensyn på å bruke denne integrasjonsteknikken for å finne total utbetaling. Så for hver oppgave der en skal finne total mengde eller total samlet resultat, du har en eller annen fart. Farta trenger ikke at noe beveger seg langs en vei, men fart kan være produksjonshastighet, forbrukshastighet eller lønnsutbetalingshastighet, om en vil bruke det hastighetsbegrepet hele veien. Men hvis vi kan klare å uttrykke farten som en funksjon, så kan vi regne ut totalstrekningen, eller totalt antall enheter, eller antall kilo, eller hvis det er en tank som tømmes for vann, så kan vi snakke om hvor fort renner vannet ut, hvis vi har en funksjon for det. Så kan vi finne ut hvor mange liter det har rent ut fra et tidspunkt til et annet et, ved å regne ut det bestemte integrale av fartsfunksjonen for det antall liter per minutt, for eksempel, som renner ut av tanken. Så det er en viktig anvendelse av bestemte integrale her.